Den nye populismen er på sett og vis et symptom på at demokratiet ikke lenger har vært i stand til å ta opp i seg alle interesser og alle de frustrasjonene som har vokst fram i befolkningen. Det ene er jo konsekvensene av 3 tiår med økonomisk omstrukturering, og konsekvensene av det, altså økt ulikhet. Så er det rask demografisk endring og reaksjon på migrasjon. Og så er det også teknologiske nyvinninger og mulighet for rask spredning av desinformasjon. Nå er jeg antropolog, så jeg har intervjuet veldig mange populister opp gjennom årene, og det som slår meg er jo at mange føler seg glemt og ignorert, som jeg har skrevet om i boken min, altså denne opplevelsen av å være forbigått, ikke bare av elitene, men også de politikerne de har stemt på tradisjonelt. Og så er det vel også, når vi snakker om populisme som politisk fenomen, det faktum at politiske partier har blitt mindre viktig for å kanalisere eventuell misnøye og delta i demokratiet, sånn at den kanalen har blitt mindre viktig, medlemskap går ned, og så kommer på en måte nye medieplattformer som et alternativ til det, som helt kaster om på den offentlige debatten som har kjennetegnet politikk i mange tider. Jeg tror at en viktig grunn til at du har fått en framvekst av populisme de senere årene, i tillegg til det som har blitt nevnt, er at de etablerte partiene i veldig stor grad har nærmet seg hverandre, spesielt i synspunkt på økonomisk politikk, der de etablerte sosialdemokratiske partiene, de etablerte liberalkonservative partiene, langt på vei har ført den samme økonomiske politikken, og det har ført til at de som ikke slutter seg til den politikken, ikke har hatt noe reelt alternativ innenfor det etablerte partisystemet. Og da var den første reaksjonen at de melder seg ut og blir apatiske. Men nå, de senere årene, spesielt etter finanskrisen i 2008, så har det ført til en mobilisering i alternative kanaler og alternative partier. Ja, i tillegg har du hatt kriseøyeblikk i Europa, som også har vært en perfekt storm for mange av disse aktørene. For eksempel flyktningekrisen i 2015, som ble utnyttet til det fulle av populistpartier som kunne spre skremselspropaganda, presentere seg selv som reddere av et Europa i fare, og ikke minst også, som du nevnte, finanskrisen i 2008 og de langvarige konsekvensene av den.